Se på lagen som kommer här i sort och vitt. Det är odd, det är lager. Odd Fan TV, Alfkåre. Ikke noe dårlig prestasjon, men det er likevel, fasiten er nytt tap. Sjuende tapet, tolvteplass på tabellen. Er folk for positive? Er det egentlig ikke så bra som mange tror, eller hva tenker du? Nei, altså, i dag var vi bra. I første omgang så skapte vi like mye som Molde. Molde skapte svært lite. Og heldig fikk 0-1 med selvmålet og Suvu. Men vi skapte mye sjanser, men jeg er for dårlig foran kassa. Vi har ikke spist meg gode til å omsette sjansen i mål. Tobias, spesielt i andre gang, brukte vi å ta to til. Og det der vi er manglen. Vi må ha en spiss som kan putte i gårdene. Hadde vi hatt Børven bak en gang nå, så hadde vi vinn i kanskje kampen 5-2. Mener det så enkelt? Så enkelt er det. Gode spisser skår på sjansene. Tobias burde hatt i hvert fall to til, kanskje tre til i dag. Uansett, det blir tap. Et hederlig tap, kan man kanskje si. Men det begynner å bli langt opp til de hederlige tabellposisjonene. Og det er... Altså, er du redd for at vi går inn i en ny sesong der man må begynne å være redd for marginene ned mot kvalik og så videre? Ja da, fortsatt sånn som nå, ikke skal måle på sjansen vår, så kan det være en risikabel. Heldigvis også er Kristiansund og Jerv virker veldig svake, så de er nok kjørt. Playoff, det kan være risiko der. Nå vant Sandefjord i Stavanger, gjorde en bra match der. Kammervant, så det er skummelt, ja. Nå har vi vanskelige kamper igjen, nå har vi Vålinga borte, Glimt hjemme, og det er vriende kamper å vinne. Tobias forsvinner muligens, det er snakk om Børven inn, altså veldig mye usikkert her, Joshua Kittolano forsvinner garantert. Det er ting som skjer på spillerfronten da, hva tenker du der? Tror du, har du tiltro til at Odd finner den rette erstatteren til både Tobias Lauritsen og Joshua Kittolano? Nei, jeg har faktisk ikke det. Nå kjøper jeg han nest spilleren fra Stuttgart. Rektor? Ja, han har ikke spilt en tidligere før. Han har spilt i Fredrikstad, og så har han spilt i Serfo på Stuttgart, som er startet et land. Det holder ikke. De må ta ikke en spiller som kan gå på lag og forsterke laget med en gang. De må ta ikke en spiss som kan score mål. Da må de ikke gå til Obos og til Post-Nordligaen. Da må de gå høyere opp. Er det penger her til å gjøre det? Det bør det være. Nå må de slutte å spare seg til fant. Nå må de bruke penger på gode spillere her. Og snakke med Børven. Få han til vekk fra Vålinga-tullet, og så kommer Todd igjen. Ok, takk skal du ha. Bare hyggelig.